drop. Akkurat nå så føler jeg meg rimelig døv. Jeg har ikke på meg noe særlig smykke, bortsett fra litt av mascara. Jeg føler meg som en dass. Jeg har rett og slett bare lyst til å grine. Og det er sånn at jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg har lyst til å grine. Jeg vet ikke om dere ser meg, jeg har sinnssykt tårer i øya. Jeg aner ikke hvorfor jeg har lyst til å grine. Jeg bare har følt seg ikke at jeg har glemt eller noe sånt nå. Det er en litt kjip følelse, men... Sånn, hvis du ser lyset bare bytter deg selv, for jeg sitter og ser på TV, eller TV-en er der, liksom. Så, og renner et hår i her, og det er virkelig ikke meningen. Jeg er ikke lei meg engang. Det er hvordan reaksjonen jeg får noe iblant. Ah, ja. Kjempeforsomt. Jeg vet at det er en del som... kjører i gang med blogg vs blogg. Jeg tenkte at jeg har lyst til å gjøre noe av den samme greia, men... jeg setter en tidsfrist på det, og det er så enkelt som at nå er klokka 7. Når jeg filmer den gangen her. Så jeg setter fristen til, skal vi si, 10? 9.30? Greit, hvis jeg sier 10. Til å melde seg på. Så hvis du har lyst til å være med, det er ikke bloggestblogg, men meld deg på. Bare skriv bloggnavnet ditt og hvorfor du har lyst til å bli vurdert av meg. Så enkelt er det. Så velger jeg to blogger. Jeg kommer til å vurdere. Jeg kommer til å vurdere begge to. Det er ikke noe dere stemmer på enn dere vil og så videre. Jeg kommer til å vurdere begge to. Så enkelt er det. Det er bare å skrive en kommentar i kommentarfeltet. På sendestimenblog.no. Så kommer jeg til å velge to blogger. Klokken 10 i kveld. Som jeg da kommer til å vurdere. Jeg sitter jo på det her, jeg må ikke ha en dritt å gjøre alene, så det er jo kjempeartig. Da kjører vi i gang med dette greiene her. Kom igjen, skriv en god grunn til hvorfor du har lyst til å bli vurdert. Så er det kanskje en av de to som blir vurdert. Jeg vet ikke. Så får vi se. Håper du melder deg på. Jeg gidder ikke hvis det bare er to stykker som melder seg på, for da blir det de to. Så, da sier vi klokka 10 i kveld, ok? Ha det bra.